Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan jobbe med linjer i rommet og vektorregning. Før vi begynner med det, skal vi repetere litt fra matematikk R1, der vi hadde om parameterfremstilling. La oss tenke oss en følgende parameterfremstilling. Der har vi at x-verdiene er gitt ved følgende ligning t pluss 1. Og så har vi at y-verdiene, de er gitt ved 2t minus 2. Så da vil det for hvert punkt være slik at x-verdien er gitt av denne funksjonen, og y-verdien er gitt av denne funksjonen. Vi kan godt sette opp en liten tabell for det, t, x og y. Og hvis vi da lar t være 0, 1, 2, 3, 4 og 5, for eksempel, slik, så kan vi da regne ut x og y-koordinater for de forskjellige t-verdiene. Hvis t er lik 0, da ser vi at x er 1. Vi kan ta t-ene først. Hvis t er lik 1, så ser vi at da blir x lik 2, og så videre. 3, 4, 5 og 6. Y er litt mer komplisert, men ikke så veldig. Der tar vi t-verdien og ganger med 2, og så trekker vi fra 2. Så da får vi at hvis t er lik 0, så er y minus 2. Hvis t er lik 1, da er y 0. Hvis t er lik 2, da får vi 2 ganger 2, som er 4, minus 2, som er 2. 3, det blir 6 minus 2, som er 4, 6 og 8, fordi 5 ganger 2 er 10, minus 2 er 8. Så disse her danner da koordinatene til parameterfremstillingen av en linje. Vi kan gå til plotten også. Skal vi se. Prøv å tegne noen akser her. Da har vi en x-akse der, og så har vi en y-akse der. Så lar vi x gå fra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Og så lar vi y-aksen, skal vi se, minus 2, minus 1, så har vi 0 i origo her. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Det får være nok. Ja, og da plotter vi bare tallparra etter hvert her. Så vi ser når x er lik 1, så er y lik minus 2, så da får vi et punkt her. Neste koordinat, da er x lik 2, y lik 0. Da får vi et punkt her. 3, 2. 3, 2, sånn cirka der. 4 og 4. Da får vi et punkt noen cirka der. Og vi tar med 5 og 6. 5 på x-aksen, 6 noen cirka der. Og da ser vi at disse her danner ideelt sett en rett linje. Så her har vi med parameteren t laget en rett linje, så dette er parameterfremstilling av en rett linje. For å dra dette litt videre, så kan vi da tenke oss at disse koordinatene er mange posisjonsvektorer. En posisjonsvektor, det husker vi kanskje, var vektoren som gikk fra origo og så ut til et eller annet punkt. Så dette kalte vi da for OP-vektor. Så dette er en posisjonsvektor.
Og akkurat den jeg trakk ut her nå, det er jo posisjonsvektoren med vektorkoordinatene, jeg kan skrive på siden her, OP-vektor. Den har da vektorkoordinatene 3 og 2, slik. Og koordinatene på endepunktet, det punktet her, det har også koordinatene 3 og 2. Husk, koordinatene til endepunktet på posisjonsvektoren er det samme som vektorkoordinatene til posisjonsvektoren. Og da har vi altså at hvis vi tenker oss at hvert et punkt her er en slik posisjonsvektor, da vil til sammen endepunktene til alle disse posisjonsvektorene beskrive den rette linja. Og det kan vi skrive på følgende måte. Hvis vi har på en vektor på koordinatform, slik, så sier vi at x-en er beskrevet av den ligningen her, altså t pluss 1. Da er det vår x-koordinat. Og så lar vi vår y-koordinat være 2t minus 2. Da har vi altså her sånn, skal vi se, da er dette vår y-koordinat, en vektorfunksjon hvor t er en parameter. Og for hver verdi av t, så får vi en bestemt vektor x, komma y. Og endepunktene på alle disse posisjonsvektorene vil til sammen danne en rett linje. Dette kan selvfølgelig også utvides til tre dimensjoner, som vi da skal gjøre etter hvert.